Utleieappen sparer private utleiere for tid og penger. Appen er superenkel å bruke. Ta bilde av eller last opp kvitteringer og før kostnader du har ved utleie. Appen tar vare på dine kostnader og regner ut hvor mye skattetrekk du kan få. Send inn ferdig utfylt vedlegg til skattemeldingen om dine utleieobjekter til Altinn. Slik sikrer du deg maksimal skattefradrag. Superenkelt.